Ikke hos Zlatan. Ah, Ronaldo må jo ha vært I offside. Fosso varter. Liksgodt Isaksson opp med en bonusredning. Etter at det blåst. Se her, liksom ikke noe å lure på. Vi må bare flykke den videre med her. Blir just irritert fordi Ronaldo skyter etterpå, ser Ronaldo. Ja, det var...